sie längere Vorräte zu bringen, komm. Oder sonst du alte Sätze auf der Arbeit auch wechseln. Für, wie geht es, wenn wir dann nicht mehr nicht. I'm gonna take you, take you, take you, take you one day, maybe next year. Hei alle sammen, velkommen til en ny YouTube-episode med oss og to. Det var litt skattlys, kanskje. Kristin og Hilsen. Vet du hva, Kristin og Hilsen, jeg mangler, ser du hva vi mangler? Ja. En litt sånn... Vet du hva du synes den t-skjorten er så fin? Hva skjer da? Den er litt halvrig. Ja, den er skamhalvig. Hvorfor har du kjøpt den i det hele tatt? Du var jo med og kjøpt den. Ja. Den fikk jo øynene mine til å lyse opp. For hvis jeg var litt brun og sånn, sant, på grunn av fargen. Det var jo det jeg ble fortalt. Ok. La, bytt plass med meg. For dette blir bedre. Det ser så mye bedre ut. Tror du det? Mye bedre. I dag så skal vi, hva skal vi snakke til å oppsummere litt? Nei, nå er det jo en stund siden vi har vært innom. Ja. Vi må vel oppsummere litt. Skal vi gjøre det? Det er jo det vi må. Vi har jo kommet hjem fra USA. Ja. En fantastisk tur. Herregud, det er faktisk 3 uker siden allerede. Mm. Er det det? Ja. Jeg ble helt sjokkert, jeg. For der hadde vi jo masse på agendaen. Plutselig kom vi tilbake til hverdagen, og det har skjedd så mye siden vi kom hjem. Så nå tenker vi at denne her, som vi tidligere har kalt for frokostpraten, det blir fremover en type oppsummeringsspalte. Ja. Ja, ja, denne det. Ukens plekk, plekk, plekk. Litt sånn som jeg pleier å gjøre på bloggen min i listeform, ja. Det synes dere er gøy. Ja, for dere kommer ta meg, ikke bare ting vi har opplevd, men ting som skjer også, sant? Ja, det blir litt mer... Ting som har skjedd, ja. Ting som skjer i ting verden. Ting som skjer, litt mer punktvis. Ja. Men først og fremst så må vi bare lande litt etter ja. Hjemkomsten. Vi må ta en ting av gangen. En ting av gangen, helt greit. Ok, ja, vi har kommet hjem. Fantastisk jobbtur med EF. Ja, det var veldig kult. Vi fikk masse kul, kult innhold, både på blogg og på YouTube. Og vi håper at dere har digget de filmene som vi publiserte underveis. Ja. Det ble jo en del gode klipp. Ja, ja? Det var en veldig, veldig fin tur med gode klipp og bra mennesker. Bra folk og bra dyr. Husker dere Squirrel? Squirrel, det var det gøyeste. Vi møtte en liten kompis på vei mot LA. Det gjorde faktisk det. Det var veldig hyggelig. Men ok, Mark, vi kom hjem. Hva skjedde når vi kom hjem? Det som egentlig skjedde med en gang vi kom hjem, var jo at jeg måtte bare hjem, snu i døren og dra rett til Trondheim for å være med i en debatt der oppe. Nå er det jo mye som foregår i media, men altså i bransjen generelt, i forhold til bloggeres nye retningslinjer. Det er kult. Vi har jo fått Linda Helleland. Var ikke det du sa at du skulle få til for 5 år siden? Hæ? Kanskje ikke for 5 år siden. High five, Hilsvig. Jævlig bra. Bra jobba. Takk for nye regler. Satan, du er dyktig. Altså, det er jo ikke bare takket være meg. Nei, mye. Det vil si mye. Men det er jo litt vittig, for jeg sa jo faktisk rundt Vixen-tiden i fjor. Ja. Eller i år. Eller når det var. Det var jo veldig tydelig, jeg sa jo til NRK, der ble intervjuet, så sa jeg det at vi må få et strengere regelverk når det kommer til hva vi får publisere og ikke. Og bang! Et år senere! Tang, tang, tang! Så det skjer jo ting. Det er veldig bra. Ikke et år senere engang. Det er jo bare noen måneder. Nei, dritbra. Uansett, det er vanvittig mange flinke folk som har jobbet for en litt bedre verden, rett og slett. Ja. Bloggverden. Vi har jo blant annet legen jeg har samarbeidet en god del med, Kari Løvendal. Ja, stemmer det, hun du har snakket en del med. Hun er jo forfatteren bak boken Kroppsklemmer. Jeg har gjort en formidabel innsats når det kommer til denne kampen her, egentlig da, i forhold til regulering, så jeg mangler regulering og hva man får lov til å legge ut og så videre. Så jeg var i hvert fall i Trondheim, suset opp til Trondheim, var i debatt med blant annet Kari og hele Legemiddelforeningen der oppe. Det er jo ganske sykt. Ting skjer. Altså, hvis vi sitter der i debatt med du får det til, da. Det er bra. Eminente mennesker, for å si det sånn, så jeg blir litt, litt stolt, rett og slett. Så bar det videre til møte med både vår fantastiske barne- og likestillingsminister og BloggNorge. Vi var jo invitert inn til et sånt diskusjonsmøte i forbindelse med retningslinjene. I Stavanger. Nei! Var det ett år? Nei! Det er faktisk sant! Ja, så nå må vi ta én ting om gangen her, sant? Nå passer oss litt, sant? Ting går fort, vet du! Ting går sykt fort! Men vi var i Stavanger. Jeg var i Bergen også før det. Herregud, så dro jeg til Bergen etter Trondheim og holdt foredrag. Og så dro vi til Stavanger. Det var mye roting her. Herregud. Hva skjer med den? Det er jo ikke rart at det går litt sur for oss heller. Men
Jeg dro til Bergen. Du dro til Bergen, stemmer. Du dro til Bergen i tillegg. Jeg skulle holde foredrag. Trondheim og Bergen. Yes, ja. Da holdt jeg foredrag for Høgskolen Kristiania i akkurat dette temaet, kroppspress og bloggernes påvirkning og i det hele tatt. Jeg følte det gikk veldig bra. Ja. Jeg håper det gikk bra. Jeg håper de som så på fikk utbytte av det. Ja, det er, ja, det er bra. Så det er veldig gøy. Så dro vi til Stavanger. Så kjørte vi til Stavanger. Roadtrippet. Det er jo så deilig at vi har denne bilen vår. Ja, den der Seaten, den, jeg håper, jeg tror vi skulle levert den for en stund siden, men de har ikke sagt noe. Vi bare ikke, vi bare, det er helt stille. Ikke si det. Så ikke si det noe, så bare har med den bilen. Altså, for Batmobilen er jo solgt. Den er solgt. Den er solgt. Batmobilen! Ja. Hæ? Hva dere tenker dere? Must his soul rest in peace. Ok, blom, men den er jo ikke død, den er bare solgt videre til. Den er død for oss. Ja, den dør for oss, men solgt videre til en lykkelig ny eier. Ja. Men det var ganske festlig, i hvert fall med den bilen. Altså, bare det å ha bil og kunne komme seg til Stavanger, det tar riktig nok 8 timer. Men du er jo en racer bak dette. Ja, for du har jo ikke lampen enda. Nei, jeg har ikke det. Jeg har ikke det. Så denne skal du bare sitte på og kose seg. Men det blir en hyggelig... Er du ikke lei nå? Er du ikke lei? Jeg elsker å kjøre bil. Ja, det gjør jeg. Jeg gjør det. Og så, når man har god underholdning, vi hører på podcast i bilen, ja. Og koser oss med musikk, og stopper og kjøper litt snacks på vei hjemme. Ja. Da går det ganske greit. En urge. En urge. Ja. Men vi sjekket faktisk prisene på flybilletter, for vi tenkte, ok, hva koster det å dra til Stavanger? Mm. Og det kostet jo 2,500 kroner ja. Per. Fordi at når det var høstferie her i Oslo, uke etter når den sluttet her i Oslo, ja. Da begynner jo den i Stavanger. Ja, det er sant. Sånn. Og så da koster det jo. Sånn. Så jeg har alltid hatt problemer. Sånn. Altid hatt det. Alt når jeg besøkte familie og sånt i Oslo her, så alle de vennene jeg hadde her, da gikk de på skole. Ja. Og jeg måtte sånn, vente på de var ferdige. Tenkte. The struggle is real. Men i hvert fall, vi kjørte, og for guds skyld, det er jo egentlig mye bedre for miljøet også. Vi som egentlig reiser en del, vi må tenke litt. Kan vi droppe den flyturen? Det kunne vi i dette tilfellet, så vi kjørte det. Vi kunne det. Vi glemte lommeboken vår i Lyngdal, men la oss litt igjen. Det er mye greier, men det er jo ikke rart. Altså, dere skjønner at det er jo litt sånn hektisk tempo om dagen. Ja. Men vi kjørte i hvert fall til Stavanger, det var veldig hyggelig. Veldig hyggelig. Da møtte vi jo dine foreldre, endelig. Ja. Ikke det at vi ikke har møtt dem før, men det er en god stund siden i hvert fall jeg har sett dem. Ja. Så det var veldig koselig. Så vi hadde hyggelig samvær med de, og så var det jo surprise bursdag. For min beste kompis, ja. Ja. Han visste ikke at vi kom. Nei. Han var veldig glad for det. Det var veldig gøy. Ja. Men det som var litt synd, det var det at rett før vi skulle den bursdagen, så fikk jeg en telefon fra Godmorgen Norge, som ønsket å ha meg i sending dagen etterpå. Ja. I forbindelse med da møte med barn- og likestillingsminister, pluss andre, for å diskutere disse retningslinjer. Helt riktig. 06.30 skulle de ha deg da. Yes, da skulle jeg være opp, altså jeg skulle møte opp hos Godmorgen Norge klokken 06.30. Ja. Og da skjønte jeg at jeg hadde egentlig tenkt å kjøre tilbake til Oslo dagen etterpå for å rekke dette møtet med likestillingsminister, pluss, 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 så begynte jeg klokken 15, men da måtte jeg kjøre. På kveld, etter bursdagen til Omar. Men jeg prøvde å få deg til å ta flyet, for jeg sa jeg synes det var uansvarlig å kjøre 16 timer på 2 dager. Ja. Men... Og du sa, ok, her er jeg flybillettene, jeg kjører til flyplassen og legger frem i bilen, flyr til Oslo, og sånn i ferie, så skal jeg fly hjem, og så kjører vi hjem sammen. Ja, men det høres ut som... Hva skjer klokken 11:30 på kvelden, når flyet egentlig skal lande? Da ringer du, og sier at du henter lommeboken i Lyngdal. Klarer dere å følge med på denne historien, eller går det? Er det veldig hardt? Ja, uansett da, for jeg tenkte det, det er jo helt unødvendig når man først skulle tenke at vi skal spare denne flykvoten der da. At jeg da skal plutselig fly, for å fly tilbake, for å hente bil. Nei, det er bare tull, og mye dyrere, og bare fjas. Ja, jeg tenkte bare på din helse. Ja, men det var jo det beste jeg kunne gjøre. Så jeg var hjemme i Oslo klokken 3 på natten. Sov i 2 timer. Stod opp, rett på Godmorgen Norge, og så var det jo rett videre til dette møtet. Spennende! Vi går spennende tidligere møte, så nå får vi jo se hva som skjer for nå. Var det mange som møtte opp? Det var veldig mange som møtte opp, men selvfølgelig ikke de jeg skulle ønske å se der. Nei. Hva er side 2 da? Altså, Egmont eier jo side 2, så Egmont stilte jo med en god del representanter, ja, så det var bra. Ja, men jeg tror ikke det var noen fra side 2, eller fra Nettavisen, eller fra blogget nå. Det skulle jeg gjerne likte sett. Ja. Og så er det en god del bloggere. Som uteble. Ja. Veldig, veldig synd. Noen som virkelig burde begynne å følge nettopp disse retningslinjene. Så det er jo synd at de på en måte alltid uteblir fra enten debatter eller sånne møter som det her. Men shit la gå. Shit la gå. Jeg har jo aldri hatt mer julestemning enn jeg har nå.
Det må sånn det være. Skal vi snakke om det, ja. Vi må jo snakke litt om at nå er det snart julen. Nei, det er jo ikke det. Det er jo ikke det. Nei, nei. Det er faktisk, hvilken dato er det i dag? 25. oktober. Ja, vi har kommet langt ut i oktober. Det er snart november. Og når det er november... 23. i dag, ja, ja. Det er to dager vi fortsetter på november. Ja, samme det. Men når vi kan faktisk komme ut i november, da er det bare en måned til 1. desember. Jo, men du kan ikke si det, Jo, gi deg. Kjøp. Ja, han trener vekta om dagen. Det er jækla overbiceps. Men, ok. Fordi at jeg har hvert eneste år, så sliter jeg med mye julestemning før desember. Sant? Ja. Og så tvinger jeg den julestemningen bort, for jeg bare er nei. Jeg skal ikke høre på julemusikk, jeg skal ikke pynte til jul, jeg skal ikke drikke julebrus, eller spise julekaker og mat og alt mulig før 1. desember. Ja. Og så begynner julen ute, og jeg bare går forbi butikken og lukker øynene hvis det er julepynt. Ja, og juletræn, nekter at julen skal ta meg før 1. desember. Men den har tatt deg. Ja, den tar jo meg alltid. Ja. Men det som skjer når jeg bare på trass liksom går forbi, så dreper jeg, kveler julestemningen, og den kommer ikke tilbake. Herregud, så dramatisk det er. Ja, det er faktisk det. Så i år så skal jeg faktisk omfavne denne julestemningen jeg har, som jeg allerede har fått nå. Jeg skal ikke nok prøve å bare utsette det en uke, sånn at vi går inn i november i hvert fall, for det er litt tidlig. Inn i november, Jensrik? Ja. Så i midten av november, ish, cirka... Så er det fullt. Da er det full gang med jul. I år tar vi vekk det hvite juletreet, for i år skal jeg ha mer tradisjonell jul, for dette føler jeg at vi trenger. Skal jeg være med deg i det her? Skal jeg få lov til å være... Hva tenker du? Ja, oi, takk! Det er ikke... Det er litt... Hva mener du da? Ja. Nei, jeg mener det er alt for tidlig å tenke på jul nå. Ja. Og tenke på... Og så skal du skal ha grantre, skal du det? Eller skal du ha plastiktre? Nei, grant! Nei, vi skal ha plastikk, Kristin! Nei, jo, for husker du, for vi har allerede hatt... Prøvde en gang, og det ble et helvete. Hvorfor ble det? Fordi det begynte å røyte, det ble treet, det mistet blader. Et juletre kan ikke røyte. Det så jo ikke ut her! Men vi kan kjøpe et sånt tre som ikke drysser. Det er grant. Edelgrant. Det drysser ikke. Det er veldig fint. Og så... For da har jeg tenkt at med det samme, dere vet de utsalgsstedene for juletrær, åpner porten, da er jul i gang, da går vi ut, så kjøper vi et juletrær. Det er ikke sånn det egentlig funker, Kristin. Jul begynner 1. desember, 1. 24. Den desember. Den gjør jo ikke det. Den begynner faktisk nå 25. oktober. Hilsen handelsnæringen. Det er sant? Ja, handelsnæringen, ja. Kanskje vi bare skal gi etter? Kanskje det er greit å begynne jul i oktober? Men da blir det en så sinnssykt lang... Vinter og jul. Det er derfor julen er så lang, eller vinteren er så lang, fordi at vi skal feire julen så lenge. Nei, du tar helt feil. Julen er jo så lang for at du skal ha et lyspunkt i den mørke tiden. Og så krever jeg gløgg og kakao. Jeg har så lyst på tonnevis av kakao, litervis av kakao. Og heldigvis så har jeg en veldig god BFF, som har sørget for å lage masse kakao til meg allerede. Var det gode? Det gode kakao? Ja, så god den kakaoen du aner ikke. Men det er hemmelig. Ikke bare gøy. Ja, men det er... Du bare gøy, da. Jeg ser bare gøy, da. Det er faktisk hemmelig oppskrift. Og hun deler den ikke med noen. Nei, ok. Og jeg tror hun blander mange ulike ingredienser i den kakaoen. Og hva skjer nå fremover, hvis vi ser... Mot disse mørke tidene. Ja, det som skjer i disse mørke tidene. Bortsett fra at vi skal pynte til jul. Ja. Og jul med i glede. Den synger den sangen alltid begynner å synge på. Det er den kjipeste julesangen av alle. Kanskje jeg synger på en eller annen sang. Det er den jeg... Men hva skjer fremover nå? Ok, det som var veldig gøy forrige uke. Er det mandag i dag? Tirsdag kanskje? Tirsdag i dag. Ja. Det som var veldig stas forrige uke, det var at jeg fikk en melding fra Noah. Ja! Yes! Det er gøy! Det er gøy. Ja. De spurte om jeg hadde lyst til å holde appell under Noah sitt fakkeltog, som går av stabelen på førstkommende lørdag, 27. oktober. Ja, sa jeg for en ære. Det er stort å bli spurt om det, sant? Ja. I fjor var det 5000, rundt 5000 som gikk i fakkeltog mot Pels, som sto foran Stortinget, og jeg var en av de som sto der og bare... Fy flate. Du blir bare sånn, du blir så stolt, du føler deg en del av en stor gjeng med gode verdier. En familie. Yes. Ja. En familie. Men jeg er jo en familie, det er norske folk. Det var nesten som 17. mai på en måte, sant? Altså, du har så mange som har kjempet på samme sak. Helt nydelig.
Og da tenkte jeg bare, fy flate, så, altså, så er jeg så opp til appellantene og de som står og prater. Åh, så engasjerende om noe de var for. Det var bare helt fantastisk. Og nå skal jeg være en av de. Det skal jeg. Det var kult. Det er dritkult. Syns du det? Ja. Og så var jeg inne hos noe jeg også, for å bare snakke litt. Hva sa de, foran? Så ville ikke de bare ha meg som sånn appellant. Det er det to. Du bare finner på ting, du. Nei, jeg tror det. Okay. De ville også ha meg som konferansier for hele skitet. Skiten? Det er ikke skiten, men det er jo for hele arrangementet. Hele opplegget. Mm. Og da er det klart at man blir litt mo i knærene og litt rørt og veldig stolt. For det er virkelig en stor ære. Ja, du er stolt. Ja. Det må jo engasjere, eller det må jo liksom trigge noe i deg. Ja, for dette her er noe jeg virkelig brenner for. Nei til pels. Det finnes ingen god nok unnskyldning for å bruke pels i 2018, ikke i fjor, aldri, noen gang, altså back in the days, når de ikke hadde noe annet å kle seg opp i, greit nok, da forstår jeg det. Ja, når de drepte mammut og tok på seg mammutskinn, ja. Sant, for å holde seg... Men hvor mange år er ikke det siden, sant? Nå har vi så mange gode alternativer, så det er ingen grunn for å torturere dyr, for vår forfengelighet. Forfengelighet, er det det? Rett og slett. Så dette blir fantastisk. Vet du hva mamma gjør hver gang når vi var på ferie når vi var unge? Nei. Hver gang vi møter, du ser det alltid når du er på ferie. De der som går rundt med slenger, skal du, sant? Slenger og papegøyer og sånn. Mamma skriker på de hver gang. Gjør hun det? Jeg blir alltid litt fred. Men det er kult da. Ja, det er kult. For det der er dyreplageri på sitt aller, aller verste. Zoologiske hager, SeaWorld, ja. Fy flate. Jeg har sett mamma banke opp masse av asiater også, så driver og skal... Banke opp, jo. Ja, jeg banke opp, Det må slutte med, jeg tror ikke hun synes at det er så kult at du omtaler det morsomt, sånn. Så kjøper jeg. Ja, men det er kul da. Nei, så det skjer faktisk denne uken, og utover det er noe annet som skjer. Ja, vi ser Making a Murderer 2! Oh my god! Og jeg har skrevet så mange sinte mails nå. Jeg er sånn hater. Skriver masse hate mails til de der advokatene. Er du et nettroll? Jeg er et lite nettroll. Jeg er det. Ok, jeg velger å tro at veldig mange av dere har sett Making a Murderer 1, sesong 1. Det var en helt vild sesong. Altså, vi satt jo igjen, vi klarte ikke å legge fra oss. Vi så hele dokumentaren på 10 episoder på en dag, på 24 timer. Yes. Og jeg husker, da hadde jo jeg den jobben nede på Akerbrygge, sånn at jeg skulle på jobb klokken 7 på morgenen. Mm. Og så satt vi våken til klokken 5 eller til klokken 6 på morgenen for å se. Det var en så vanvittig gripende dokumentar. Altså, du blir så slukt inn i det at det er helt vanvittig. Ja. Og du følger, altså, er det en ting som irriterer meg engangsløst? Det er det verste jeg vet, det er urettferdighet. Ja. Og i denne saken her, så er det så mye urettferdighet at du kan, vet du hva, du blir rasende. Og i sesong 2, fy flate. Ja. Og jeg hadde veldig sånn, sant, for jeg leste jo at de, sant, at det var litt sånn, de prøvde å melke litt av det her valgte opplegget. Og at sånn som det sto i avisene med en gang etter Making a Murderer 1, at vi fikk ikke med alle bevisene i den dokumentaren, sant. De sa at de fant liksom DNA under panser og alt det greiene der, sant, som vi ikke fikk vite en gang, og tenkte de, ok, greit, sant, det var bare en sånn dokumentar, sant. Ja. Men så får du faen meg vite alt det her i nummer 2, hvorfor det er, sant, ikke DNA-bevis under panseret. Og jeg merker, jeg klikker. Vi kan jo selvfølgelig ikke avsløre for mye, for vi vil jo ikke være sånne spoilere da. Men for å si det sånn, se den dokumentaren, dere kommer til å bli så engasjert. Og jeg bare kjenner det at denne verden vi lever i er så innforjævlig korrupt. Og hvis man ikke kan stole på rettsvesenet, hvem pokker kan du stole på da? Og dette skjer jo, det så vi jo i denne Birgitte Tengs-saken da. Ja, og det er akkurat det samme. Det er akkurat det samme. Samme opplegget, det er sant? Samme opplegget. Fy flate, men hvis du ikke kan stole på rettsvesenet, altså, rettssystemet vårt. Hvem pokker kan du stole på da? Hæ? Ja, og nå er det så mye av disse dokumentarene og filmene der du ser dette om igjen, om igjen, om igjen, om igjen. Så at du liksom til slutt bare tenker, hva faen er det som skjer egentlig? Tenk så mange som faktisk sitter inne, dømt feilaktig. I USA. I USA, selvfølgelig. Men du så jo det også her i Birgitte Tengs-sak. Vi skal ikke selvfølgelig spolere for mye av Birgitte Tengs-dokumentaren heller, men den må dere også se. For man blir sånn, ja, men vi bor i trygge lille Norge, ingenting feilt skjer her. Men vet du hva? Fy flott, det skjer bare så mye dritt her i dette landet her også. Så jeg blir helt sånn sjokkert. Så det vi egentlig sånn, tydeligvis aller helst bare bør gjøre, det er bare ikke gjøre noe. Ikke gå
imot hverken rettsvesen eller regler eller noe som helst. Nei. Og bare være enig, si seg enig, være tilfreds. Nikke. Og si ja. Smile pent og nikke og bare si at jeg protesterer ikke for noe som helst. Helt sykt altså. Det er sånn man føler, at noen ganger så føler du at myndighetene vil liksom bare prøve å tie deg. Nei, men det er i hvert fall, det er en helt vild dokumentar. Det er så mye dokumentar, og døden med trappen også, den så greien episode av. Gud, The Staircase heter den på Netflix, The Staircase. Har du ikke penger heller da? Så ryker, så det har du ikke sjans. Nei, så det er mye ulymskheter som går. Mye drit både i bloggverden. Og i den ekte verden, holdt jeg på å si. Ja. Både der, det er mye dritt der ute, heldigvis veldig mye positivt. Også, men i dag måtte vi bare få ut litt sånn steam, for vi er så engasjert. Vi har akkurat nå, akkurat sett siste episode. Hei, koke, så det er masse mails etterpå, masse mails. Jeg håper jo at vi på en eller annen måte får følge denne saken videre, det gjør vi jo selvfølgelig. Kanskje du bare håper de lager en sesong. Hva tid skal jeg begynne pelsopplegget? Det begynner vel, det vil oppmøte. På Jungstorget, er det klokken 16.30, tror jeg, fakkeltog, det er på lørdag. På lørdag. Så kom på Jungstorget klokken 16.30, der begynner toget. Da går man da i tog fra Jungstorget til Stortinget, og du begynner vel å gå klokken 5, tror jeg. Og etter det, det er da ting skjer på, utenfor Stortinget, da skal jeg prate nå. Får du skrive tallene da? Jeg skriver ned noen stikker, men det må jeg forberede meg litt bedre. Ja. Ok! Alright! Skal vi avslutte? Ja. Ok, da slutter vi. Vi avslutter. Jeg må rydde huset. Det må du. Som alltid. Ok, da begynner jeg å klippe denne filmen, så ses vi veldig snart igjen. Men takk for i dag. Takk for i dag. Skal du se noe? Tusen takk for oss. Og tusen takk for at dere så denne videoen, og for at dere... Ja. Vi liker dere. Ha det godt. Ha det. Var du eller meg som fikk melding? Jeg. Var det meg? Jeg er mer populær. Det er din mor som sender meg melding. Hæ? Nei, det er jo bildet av deg. Populær ridehag. Yes, det er meg! Det er meg! Det er meg! Vi har fått et bilde. Hæ? Se, Dennis på rockekonsert. Ser du det? Det er ikke verst. Jeg var en rockstar allerede. Hvor gammel var jeg det? To år? Her var du rockstar. Ok, takk for oss! Takk for oss, Harald.